Nå skal det handle om image, impulser og hva som former en artist. På Popsenter I Oslo viser fem norske artister hvor stilen deres kommer fra. Her boksen med etterforskningsmateriale. Så her ligger egentlig hele bakgrunnen for hvorfor vi har... Først bare mistenkt, så har vi arrestert han I senere tid. Arrestert, innhentet av fortiden, heter utstillingen der blant annet Petter Baarli gir et innblikk I hva som har vært med på å forme han som artist. Han mest kjent som gitaristen I rock'n'roll-bandet Backstreet Girls. I den nye utstillingen viser han blant annet en av gitarene sine, som ligner veldig på gitaren til Steve Jones I Sex Pistols. Der det bedre bilde. Der svart-hvit, da. Det den. Der og der. Ta med seg de riktige tingene. Der og der. Der og der. Og der. De artistene som vi har valgt ut til dette, de har helt klare fellestrekk. Til de personene som de har likt selv og de artistene de har likt selv. Så de tar med seg på en måte familielikheten, hvis jeg kan kalle det, inn I sitt eget univers og har laget sin egen versjon av det. Så det vi gjør å gi et rom til hver av dem, hvor publikum kan se hvorfor det har blitt som det har blitt. Bibelen jo. Her Bibelen. Les. Hør en låt der, så får du dagens salme.